form med det. Jeg i Harstad, hvis du lurer på hvor jeg igjen. Det også da oppe i nord. Og ja, ser ut på at det faktisk begynner å klarne opp her. Det begynner å bli blå himmel. Det jo, gjør ikke noe. Det var jo meldt regn, men vi tar med oss finvær oppover. Vi søringene, vi har jo hatt så mye bra vær, så det på tide at vi får litt ordentlig vær her. Men det ikke vær jeg skal snakke om, da. Det jo ikke det jeg... Jeg befinner meg da i Harstad, og har vært litt, vi har kommet opp nordover på mandag, og skal være her frem til fredag. Så vi har noen møter her da. I går hadde vi møte i kirka, i kirkelokalene. I kirken heter det vel kanskje da, på ditt språk. Og det var ikke så mange, men det var de som var der. Det var veldig, veldig flotte folk, og veldig sånn, det var veldig godt å være der. Så jeg kjente på det at det, var, det er godt å samles. Uansett hva slags lokale adresse, så er det veldig godt å samles. Da. Og det å se folk som ikke jeg har sett på kanskje uker eller måneder, det gjør noe med meg det også. Så jeg småprater litt mens jeg venter på at dere skal komme på. Jeg har jo litt på hjertet da. Som vanlig. Jeg tenkte jeg ikke skulle snakke så lenge denne gangen heller. Det blir jo fort litt da når jeg blir litt ivrig. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å fatte meg i korthet for en gangs skyld. Vi får se hvordan det går. Men jeg venter på at dere kommer på. Der har vi god morgenhilsninger både herfra og derfra. Veldig koselig. Skikkelig koselig. Som sagt, jeg nordpå, og det er noe med denne delen av landet som bare kryper under huden din. Og jeg har jo fått noen kommentarer da, skal du flytte nordover? Fordi at de merker vel min kjærlighet for nord. Og noen sier at ja, det er hun som reiser nordover, og jeg synes de er så... Ja, jeg reiser nordover, jeg gjør det, men jeg reiser egentlig hele landet. Og det er ikke bare nordover, det er ikke sånn at jeg er den som har liksom... Et kall til Nord-Norge, og det er der jeg virker. Nei, jeg har faktisk et kall til hele Norge, til landet. Og jeg er flere steder sørpå, og andre steder i Midt-Norge. Litt her og litt der. For deg som lurer på reiseruta mi, så prøver jeg å oppdatere den. Så den ligger jo på solfridjepsen.no. Det er hjemmesiden min, og hvis man går der på kalenderen min, så ser man sånn cirka hvor jeg er. Det står ikke når jeg har tannlegetime og sånne ting, det gjør ikke det, men sånn, ellers, der hvor jeg reiser, så prøver jeg å skrive det opp, fordi, ikke fordi at jeg liksom har lyst til å på en måte skryte av at jeg reiser, men det er fordi jeg håper kanskje på å treffe noen av dere der. Og vet du da at det er flere av dere som... Kanskje ikke sette beina i et eneste kirkelokal og ikke synes det er komfortabelt, men det er jo lov å kontakte meg hvis du vet at jeg kommer til et område, så vi kan ta en kopp kaffe og prate om stedet eller bare møtes. Det går an det. Det spørs liksom, altså, hvis jeg har tid, så vil jeg veldig gjerne treffe på folk utenfor kirkelokalet. Veldig glad i kaffe, det er brygget på bønner. Og til tider litt for glad i is også, men det er en helt annen samtale. Nå ser jeg vel at de fleste har kommet seg sånn cirka på, og noen av dere kommer sikkert på etter hvert, og ser senere og sånn. Men det jeg har lyst til å dele er, du har sikkert hørt det der uttrykket, kanskje min bedre halvdel. Dette med at man er ikke, altså, man er liksom to deler av noe, og det å komme sammen da, hvis man kommer sammen, for eksempel gode venner, ekteskap selvfølgelig, eller hvis man er i relasjon med noen, så ofte så kan det være det at når jeg er sammen med noen, så noen ganger kan jeg si at jeg føler meg hel sammen med deg. Det er en veldig god følelse. Den opplevelsen av å kjenne at vet du hva, jeg kjenner jeg mangler ikke noe, det jeg leter ikke etter noen andre når du og jeg er sammen. Og det... Kan si man kan tenke ekteskap, ja, men du vet at det er utrolig mye single mennesker rundt i Norges land. Og særlig i kristne forsamlinger så er det faktisk veldig mange som er frivillige eller for det meste ufrivillige enslige. Og det kan være mange årsaker til det, og jeg har ikke lyst til å gå inn på det. Jeg tror kanskje mye er fordi at vi har en del misforståelser kanskje i forhold til forkynnelsen. I forhold til dette når man er blitt ufrivillig enslig.
så er det på en måte en slags holdning at ja, men da må du bare fortsatt være det, og jeg skal ikke gå inn på det, for der er jeg, da kjenner jeg da, da er jeg inne på farlig landskap, for det er veldig mange har veldig sterke meninger i forhold til akkurat de tingene der. Men jeg har lyst til å snakke om egentlig grunntegninga til Gud. I første Mosebok så står det noe i skapelsen. Så står det noe om at altså, i begynnelsen skapte Gud. Og det er det som er utgang. Det er liksom, det er selve grunntegninga. Altså, det, arkitekten har planlagt, arkitekten har satt sammen ting. Og det står jo også noe om det at Adam ble skapt først, og så ble kvinnen skapt. Og for deg som synes dette her er veldig høyt svevende, så er det helt greit bare skru av. Men for, jeg skal prøve å gjøre forståelig noe av det som står der, fordi at vi oppe i Norge, vi har ikke den kunnskapen at vi kan på en måte forstå med vårt språk og med våre oversettelser, alle de tingene som egentlig ligger begravd som skatter i et skattekammer i Bibelen. Da. Den opprinnelige Bibelen, altså Mosebøkene, det ble jo skrivet på hebraisk. Og så er det en hel haug med oversettelser som har kommet i etterkant. Og det er jo klart det at, altså sier man, jeg går til grunntekst, altså hvilken grunntekst? Altså, du har masse sånne greier. Men i hvert fall så står det, i begynnelsen så skapte Gud. Og så står det nå da han skapte sant, hagen og himmel og jord og alt dette her. Og så står det at han skapte da Adam. Og Adam er egentlig, det betyr egentlig ikke mann. Det betyr ikke at det er en single person. Det betyr, altså ordet Adam eller Adama, det er faktisk, det betyr menneskeheten. Altså menneske. Gud skapte menneske. Og han skapte menneske i sitt bilde. Han sa, la oss skape mennesker i vårt bilde, sier han. Og han sier jo vårt, han allerede så presenterer han seg som en treenig Gud, ikke som en, men som at hele treenigheten er med. Og så sier han, la oss skape menneske. Og så gjør han det, og han, ja, da, han starter med å forme Adam, altså menneske. Så som det skal være, menneske. Han starter da med å skal, og det finnes et navn på det, altså Ish, det er da det første mennesket, altså denne mannen da, og alt det som står rundt det. Og så står det da videre, så står det det at Gud sier at det er ikke bra for mannen å være alene. Så han putter jo da mannen i en dyp søvn. Og så har vi alle lest det at Gud tar et ribbein ifra Adams side, og utifra det så skaper han kvinnen. Sant? Dette er kjent stoff for veldig mange. Noen av dere synes kanskje det er helt nytt. Men det står i hvert fall at vi har leser i våre oversettelser, og vi har undervist det, og vi har sett det, at Gud tar et ribbein ifra mannens side, og utifra det så skaper han da kvinnen. Og det står også noe om det at menneske, altså Gud skal skape noe som er han likt, altså hans like person, kan man vel si. Så er det en liten sånn finurlighet, fordi at i det hebraiske språket, det gammelhebraiske språket, så fantes det ikke et ord for ribbein. Det fantes ikke det helt tatt. Du finner ikke det der. Det finnes det at vi har lagt til at det var et ribbein. Det er jo en fantastisk undervisning, for det at det liksom, vi er fra Adams side, eller fra mannens side, og de skal stå side om side, og likeverdig. Og det er veldig mye fine ord rundt her. Jeg har ikke lyst til å annulere noe av det. Men i såkalte grunntekstene så finnes ikke dette ordet ribbein. Det anatomiske, spesifikke på hvilken del av kroppen som ble brukt til noe, det er noe som vi har da i finnet ut fra bibelkommentarer og en god del sånne ting, men i den opprinnelige teksten så sto det ikke ribbein, for det ordet fantes ikke. Det fantes ikke noe ord for det. Så for eksempel nå, i 2021 så er det jo sånn at det hebraiske språket i Israel,
der har de vært nødt til å lage nye ord, fordi det har ikke eksistert ord for det. For eksempel et hebraisk ord, for eksempel, ja, bare noe så enkelt som telefon. Det eksisterte ikke på det opprinnelige språket, sant? Eller må si elbil, eller motorvei, eller altså alle disse tingene. Så ord kom jo til i etterkant for å spesifisere og for å utvikle språket. Men dette grunnspråket som Bibelen er skrivet på, det er jo veldig dypt og veldig rikt, men det finnes ikke noe ord som betyr ribbein. Men det som er det at det står faktisk, nå husker jeg ikke helt hva det ordet heter, men det er ikke viktig for deg, men det står faktisk at Gud, han tok altså av Adams, eller mannens side. Og egentlig det ordet som blir brukt der, da, dette grunnordet som blir brukt der, det brukes også i, det gjentar seg vel en 40 ganger eller noe sånt nå, i Gamle Testamentet, hvor det står om, for eksempel, altså, siden av en åsrygg, eller om det er noen som kommer ved siden av som en hjelper, som er likeverdig. Det brukes i forhold til nesten på en måte som et speilbilde, altså man er lik, altså det er som man putter to deler sammen, og da blir det en helhet, denne bedre halvdelen. Det betyr at det, at hvis du studerer det her, da, jeg skal jo ikke gå sånn kjempedypt, men i den opprinnelige teksten, så er det rett og slett at Gud, han tar og skaper kvinnen utifra den ene halvparten, altså hele siden av mannen. Altså, og sammen, når disse sammenføyes, så blir de én. Da blir de ett. Da blir de én helhet. Og dette er så artig på en måte, så vi har disse uttrykkene liksom, hvor vi kaller liksom, kanskje ektefellene noe som min bedre halvdel, og de, men vi vet ikke hvor det kommer ifra. Men egentlig så kommer mye av de ord og uttrykkene vi har, de kommer ifra noe som ligger langt bakover i historien. Så egentlig så ligger denne kunnskapen her, det er bare at vi er ikke helt klar over den. Vi forkynner, og vi bruker, og vi hører, og vi lærer, og vi tar tak i kunnskap som kanskje hvor man kanskje har hatt litt fri fantasi, da. Men opprinnelig så står det at mann og kvinne, altså ish og isha, det er faktisk to halvdeler som passer perfekt sammen til å stå sammen i det som Gud har gitt en beskjed om. Og Gud, han talte til dem, og så sa han at de skulle råde, de skulle legge jorda under seg, de skulle utøve autoritet sammen. Det var ikke noe sånn at den ene var noe mer verdt enn den andre. Nei, det står noe om det at kvinnen da, etter hvert så ble det jo kalt Eva, men det betyr jo ikke det at det var det fysiske navnet. For egentlig så er det da egentlig mann og kvinne er satt sammen som to halvdeler som passer perfekt sammen. Og hvorfor snakker jeg om det her? Jeg vet ikke, bare fordi jeg synes det er litt artig. Å se hvordan vi ofte tar ting for gitt, da. Betyr ikke at det er feil, men det betyr at kvinnen da, er mere enn bare et lite stykke ribbein. Et sånn liten punktering på siden av mannen, sånn at liksom, jo, det er jo greit. Hun er ikke noe mindre, hun er faktisk hans halvpart. Sånn har Gud tenkt det, og det ordet som da er brukt er jo snakket om liksom, at hun skal være han en hjelper, og det betyr ikke kjøkkenhjelp. Det betyr ikke vaskehjelp, eller hun som er hjemme og passer ungene og alt det her. Og det, noen ganger så kan det være å være en god hjelper og støtte ektefellen sin ved å ta sin del på den siden. Men, og jeg er ikke noen likestillingsperson, men det er sånn at ofte har Bibelen blitt brukt til å parkere mennesker i en posisjon hvor ikke Gud har tiltenkt dem å være. Og så kanskje vi synes det er trygt da, å være der, i stedet for å reise oss og stå skulder ved skulder sammen med menn, sammen med mannlige ledere, sammen med mannlige
forsørgere sammen med meg. Altså, dette med å faktisk ta vår del av oppgaven, fordi at vi ment å stå sammen med. Vi ikke bare sånn hjelpemiddel fra hjelpemiddelsentralen, liksom. Vi ikke kalt til å være bare en som kommer opp på siden og bare, ja, jeg skal hjelpe deg, ja. Skal jeg bære noe for deg, skal jeg... Nei, det faktisk en av de ordene som brukes i forhold til det å være hjelper, faktisk blir brukt i forhold til nesten sånn at altså, Gud kommer oss til hjelp. Så kraftig det, at det er den samme styrken, det denne kraften i det, at Gud han har plassert oss sammen for å uttrykke hele hans vesen, hele hans bilde, hele alt det han er. I hans er det ikke noe bit som er mer viktig enn annet. Alt er like viktig. Men jeg har ikke tenkt å lage noen sånn kvinnesaksgreie ut av det her, altså ikke misforstå meg fullstendig, men det er bare denne lille kuriositeten da, på at vi har finnet på et ord senere, at Gud skapte kvinnen utifra et ribbein hos mannen. Det er ikke det det står opprinnelig. Det er ikke det det står i grunntegningen, det er ikke det det står i grunnteksten, det er ikke det som er reisverket og byggverket rundt skapelsen av hvordan Gud har skapt mennesket. Og sånn som ordet frelse da, mange skjønner ikke helt hva det betyr, også, og det er ikke sikkert jeg skjønner så mye av det selv heller, men ordet frelse, en av de tingene som står for å forklare ordet frelse, det er det at ting føres tilbake til sin opprinnelige tilstand, altså så som det egentlig var ment å være. Det er så som grunntegninga, og i frelse så finnes det, så det er jo redning ifra for eksempel, normalt sett så er du ikke født syk. Ting skjer som gjør at kanskje både, det kan være mye forskjellig som endres i kroppen din, som gjør at sykdom påføres deg, mens når frelsen kommer, så føres du tilbake til den opprinnelige tilstand som Gud har planlagt. Altså da avlyses, eller det var brukt et ord her faktisk på mandag, eller var det tirsdag, om dette med, altså da kanselleres alle disse bivirkningene av livet, og du føres tilbake til den opprinnelige tegningen, sånn som Gud har designet menneskekroppen, at den er designet til å fungere perfekt. Vi er skapt til Guds bilde, sant? Og jeg tenker mange ganger at det er så viktig at vi forstår at i begynnelsen så skapte Gud oss til å vandre med han i hagen, til å leve sammen med han, til å samtale med han, til å ikke kave og stresse og jobbe og være religiøse, men faktisk å ha et liv sammen med han. Han skapte mannen, ikke fordi at han på en måte tenkte, ja, nei, jeg trenger en mann her til å ta vare på. Nei, det var fordi han ønsket seg en familie, han ønsket seg menneske. Så han skapte Adam, som egentlig betyr menneske eller menneskeheten. Og så får Adam en del oppdrag til en del ting som han, altså Gud fører for eksempel dyra til han, ikke for at liksom, ja, nå skal du jobbe her, men altså, han ville se hva Adam ville kalle dem, og når Adam kalte dem, det Adam kalte dem, det ble de. Så når han så, liksom, når han så et dyr og det ble ført framfor han, så kalte han det utifra hva han så, og gjennom det så var det ble. Og Jesus han sier til oss, jeg har kalt deg ved navn, du er min. Du er kalt av han til å være den du opprinnelig er ment å være. Den du er opprinnelig ment å være er at du skal være full av fred. Du skal være koblet på Gud. Du skal kunne snakke og ha samtaler med han. Du skal kunne være hel i alt du gjør, alt du er. Du skal kunne få lov å slippe å leve i angst og ufred og alt det. Det er ikke Guds vilje for deg, det er ikke Guds plan. Så derfor er dette ordet frelse er på en måte, du får en ny start, du får en ny begynnelse, men du blir ført tilbake til den i begynnelsen skapte Gud.
himmel og jord, og så videre, og så skapte han også da mennesket. Han skapte menneskeheten, som vi da kaller Adam, eller Adama. Og så han skapte da mannen først, og så skapte han kvinnen, ikke ut ifra et pittelite ribbein, for det ordet fantes ikke. Han skapte det ut ifra Adams ene halvdel, han delte det opp, og det, altså for deg som skikkelig bibelnerd, så kan man på en måte gå over i det at her har det snakket om en pakt. I en pakt så deles da dette offret, det deles i to, og så er det en paktshandling som foregår der, og det er en sånn, for deg som spesielt interessert, har undersøkt det. Gud, det er akkurat som han tar mennesket, deler det i to, og så føyer han da inn kvinnen. Så de er sammen i et paktsforhold, og gjennom det paktsforholdet så får de råderett, dette oppdraget med å utbre Guds rike og legge jorda under seg. Og det er veldig fascinerende egentlig å se hvor mye rart vi klarer å finne ut av tekst som ikke er der. Ja, hvor mye vi kan putte inn i en tekst som utifra våre tanker og våre holdninger, og kanskje bare hva vi har hørt og hva vi har blitt lært opp til. Og i verdens samfunn så er det sånn, veldig mye vi hører nå i media, vi kanskje hører om, ja, la oss si for eksempel om Israel og om konfliktene der, alt dette her. Vi lar media forme oss. Og nå skal ikke jeg gå inn på de debattene der, for da får jeg vel sikkert 2, 3, 4, 5 av dere kanskje på nakken. Men veldig ofte så er det vi har for lite informasjon om hvordan ting er, og så tar vi en avgjørelse utifra det at vi kanskje får feil informasjon, vi kanskje hører for mye på ett medie, framfor å få inn alle nyansene sånn at vi ser helheten, og utifra det når du har den informasjonen du faktisk trenger for å kunne gjøre deg opp en mening. Ikke bare fra den ene siden, ikke bare fra at du har hørt eller noen har sagt eller et eller annet. Det ser sånn som i denne tida vi er nå med virus og konspirasjonsteorier og alt mulig her. Folk blir jo helt opphengt i alle disse forskjellige kildene. I stedet for å kunne ta til seg informasjon som er relevant fra flere hold. Og utifra det, hvis det er nødvendig, gjøre seg opp en mening og være klar til å også kunne justere den hvis og måtte dersom måtte. Vi er så stolte og så sta, og vi er så ubøyelige på at vi mener at vi har rett i alle ting. Vi har så mye rare syn på ting, vi har så mye rare, på en måte, ikke sant? Vi har valg politisk. Og vi har liksom, vi har det eneste rette, vi har den eneste rette løsningen, og hvis ikke du stemmer sånn og sånn, så er du ikke liksom på nett, og vi bruker så mye av den informasjonen vi har til å fronte vår egen sak, men hvis du får nok informasjon, er du da villig til å revurdere ditt syn? Hvis du får nok informasjon om hvordan Gud skapte Ish og Isha, mann og kvinne. Hvis du får nok informasjon om at kvinnen ikke bare er et enkelt ribbein som bare er pelt ut av siden på mannen, at du faktisk er halvparten som er føyd sammen, sånn at de skal være ett, står det. Er du villig til å se denne informasjonen og kanskje revurdere noe av ditt syn på å undertrykke enten menn eller kvinner. Se hva som er der. Se hvordan Gud opprinnelig har tenkt at mennesket skal leve. Gud har opprinnelig ment at vi skal leve i fred og harmoni med denne kjærligheten seg imellom. Dette med at vi skal ligne på han som har skapt oss. Vi har skapt i hans bilde. Og så for eksempel Adam, som vi sier det. Mannen, han sier det at når han da får Eva ved sin, ikke bare ved sin side, men som sin side, så sier han dette her er ben av mine ben og kjøtt av mitt kjøtt. Det alene er det at hun er ikke et ribbein. Hun er ikke skapt av et ribbein.
Du er skapt og formet ut av det samme, samme skåla, samme drømmen, samme tanken, samme ideen som, som han som vi da kaller Adam. Altså menneskeheten er skapt til å være en helhet. Og ut ifra det så strømmer det da noe som gjør at du føler deg hel når du er sammen med sånne mennesker. Du føler at du er hel, du føler at du har noe av den opprinnelige grunntegningen om at sånn skal det egentlig være. Jeg oppmuntrer deg til å sjekke kildene dine, uansett om det er Bibel eller om det er andre ting. Sjekk kildene dine og se om de er troverdige. Gå til grunnvollene og vær informert i de valgene du gjør, uansett hva det gjelder. Per dags dato så har vi fått, vi får litt munnkurv faktisk. Det er en grunn til at jeg kaller den tiden vi er i nå for virustid, for hvis jeg bruker det andre navnet så kan jeg faktisk risikere å bli sensurert, tro det eller ei. Folk tror at jeg er for eller mot alt mulig rart. Det finnes en sensur dessverre, eller kanskje vi burde ha litt mer sensur. For veldig mye av det som skrives og uttales på nett, det burde kanskje vært satt munnkurv på. Men ikke det at jeg får all verdens sensur, men vi burde kanskje være litt mer nøye med hva det er vi uttaler av påstander i den ene eller den andre retningen. Fordi at hvis du ikke vet grunntegninga, og grunntegninga den er hos Jesus, grunntegninga den er i Guds hjerte, grunntegningen på hvordan han ønsker at vi skal leve, hvordan vi skal behandle hverandre, hvordan vi skal være, være i denne verden, det ligger der. At i begynnelsen så skapte Gud oss til å være sammen med ham. Og så har vi rotet det til. Men han står hele tiden og venter på at vi skal komme tilbake og si at, vet du hva, jeg erkjenner at jeg vet ikke alt, jeg kan ikke alt, du er Gud, du har all makt, lær meg å vise meg hva som er sannheten. Og Jesus han sa at jeg er veien, og jeg er sannheten, og jeg er livet. Ikke en av dem, men han er den eneste. Og hvis du leiter etter sannheten, på hvem du er, hvem Gud er, hva som er planen for livet ditt, så kommer Jesus og sier at jeg er sannheten. Du trenger ikke å leite noe annet sted, det er han som er sannheten. Men det var noen sånne... For spesielt interesserte noen sånne små gullkorn i forhold til det at grav litt djupere når du skal ha informasjon. Grav litt djupere. Vit at du er elsket av den levende Gud, og han skapte mann og kvinne til en unik hensikt. Det var å gjenspeile han og hans hjerte. Ikke noen over, ikke noen under, men side om side. Ikke en liten bit av hverandre, men faktisk som en helhet. Og når vi kommer sammen som menn og kvinner og reiser oss, da tror jeg at da vil Guds ansikt bli synlig sånn som han virkelig er. Og da vil mennesker gjenkjenne ham og ikke oss. Og da vil de ønske å bli kjent med den Gud som faktisk skaper, og som har skapt oss, og som bare er en god far som lengter etter å være sammen med oss. Ikke religiøsitet, ikke gjerninger, ikke grublerier, ikke filosofi og rare tankebygninger, men faktisk at vi er skapt til å elske, vi er skapt til å være sammen med den levende Gud. Å være og leve i fred og harmoni med hverandre, og elske og ære og respektere hverandre. Både i vennskap, i ekteskap, i alle slags typer relasjoner, så er vi skapt til å ligne på vår pappa Gud. Og det er det som er frelse, det er å koble seg på den opprinnelige hensikten. Det er å koble seg, gå tilbake til den opprinnelige hensikten, med at vi faktisk er elsket av Gud, vi er skapt av Gud, og vi er ikke skapt til å være og herske over hverandre, men å herske over omstendigheter
og over alt dette ondskapen og sykdom og alt dette som preger verden, det har vi faktisk fått råderett og herska som dominion, faktisk står det. Og sammen er det meningen, rett og slett. Sammen. Og for deg som er single, for eksempel, så tenker jeg, ja, men jeg er jo ikke... Jo, vet du hva? Du er koblet sammen med Kristus. Du er hel med ham. Og det er en helt annen dialog, det er en helt annen stream, det er en helt annen greie, og det er kanskje for dypt for noen. Men det står i Bibelen det at Jesus, han er din ekte mann. Så du er ikke alene. Når du er koblet på ham, så er du ikke alene. Du er skapt i hans bilde fullt ut, og du mangler ingenting. Kanskje du føler at du mangler noe, men du er like hel i hans øyne uansett. Det er ikke sånn at du ikke blir hel hvis ikke du er, hvis ikke du har en partner, en livspartner. Det handler ikke om det, for i hans øyne så er du perfekt. Og Gud har en veldig, veldig spesiell plan for akkurat deg, og det er på tide å koble seg på den. Du er ikke noe mindre enn noen, du er ikke noe mer enn noen. Kast alle titler, kast alle fasader, og bare vær menneske. For det er det du er skapt til å være. Fullt ut, menneske, skapt og elsket av Gud. Yes. Så ikke, og ikke, du som er dame, ikke sprett rundt og si, ja, jeg er bare et ribbein. Nei, du er faktisk, noen ganger jeg sier, en bedre halvdel. Jeg vet ikke. Jeg kaller mannen min for min bedre halvdel, og den beste delen av meg. Han gjør meg hel. Men nå er jeg så heldig at jeg har en mann, da. Men du skal ikke trenge noe menneske av noe slag, egentlig, for å gjøre deg hel. Det er det bare Gud som kan. Det er han som gjør deg hel. Yes, da skal jeg avslutte herfra. Vi skal ha møte i kirkerommet i Kanebogen kirke i kveld. Så hvis du er i området, så er det helt åpent for absolutt alt og alle som kan krype og gå. Det er klokka 7, og i morgen kveld så er vi på Røde Korshuset i Harstad. Og der er selvfølgelig også åpent for alle. Det er til og med heis, hvis du sliter med å tråkke og gå. Og så, hvis du ikke er oppi her, så jeg kommer til å dukke opp i Larvik, faktisk. Betania Larvik på søndag. Så hvis du er i området der, så håper jeg på å se deg. Og hvis ikke du synes du er ordentlig å komme inn i et kirkerom, så jeg byr gjerne på en kopp kaffe et eller annet sted. Hvis du har lyst til å prate litt om hva som helst. Det trenger ikke være tro engang. Men jeg vet det er flere her oppe som har invitert meg på besøk i det siste. Og når jeg ikke har tid, så har jeg jo egentlig ikke tid. Men noen ganger så er det man må rydde til sies kanskje ting for å ta seg tid. Så vi får se hva vi finner ut da. Uansett. Håper å se deg et eller annet sted rundt forbi. Og så... ses vi? Før eller senere, så møtes vi. Ok. Vær velsignet. Husk å være hel. Du er ikke bare et ribbein. Amen. Ha det.